Learn and play. Min profet Muhammad sallallahu wasallam, han er en av avkommet til Ibrahim fred være med ham. Allah har åpenbart Koranen til ham. Han fikk det gledelige budskapet. Om hans profetskap. Profetene Mumsa og Isa. Fred være med dem. Beordret om å følge ham. Allah har sendt ham til alle mennesker for å kalle dem til og tilbe Allah alene. Mohammed, fred være med ham, er et skapt menneske. Men han er den beste av mennesker. Og er den aller siste profet og sendebud. Den som adlyder, han vil entre paradis. Jeg elsker min profet Muhammed, fred være med ham.